er det dag to. Nydelig, nydelig morgen. Det ble egentlig litt mørkt i går, så jeg vet ikke hvor mye av filmingen som egentlig ble bra. Så vi får se hvor mye som ble med fra i går. Men nå er det i hvert fall veldig fint der ute. Så nå tenkte jeg vi skulle teste de kameraene her da. Det er også da GoPro Max som vi har fått lånt da, så skal vi se hvordan de er. Og så ja, så langt så er jeg egentlig veldig fornøyd med hvordan den er sånn. Jeg skal filme meg selv her og jeg skal gå fremover og sånn, for den her er veldig sånn stabil. Så ja. Sånn, nå har jeg tatt frem en sånn en GoPro. Den kommer da med en sånn liten handy stand da. Der. Sånn her ser den da ut. Ja, den er ikke så veldig høy den der standen her. Det blir jo litt dumt da. Helst så skulle det jo ha vært i den høyden her egentlig. Ja, det får vi løse på en eller annen måte. Jeg har ikke med så mye Lego-klosser i dag, så jeg vet ikke hvordan vi skal gjøre det. Men vi finner vel ut av noe, tenker jeg. Så kameraen er nå satt opp. To stykker i trærne, og så selvfølgelig den jeg holder i. Så da kan vi kjøre. Kom igjen der! Så da har vi i hvert fall fått satt de opp. Og testet de litt i hvert fall. Så da er det vel egentlig bare å fortsette på turen. Dette er akkurat hvor jeg har lyst til å være igjen. Midt inne i bussen. Og jeg har også stoppet for litt snacks da. Så er det kaffe i koppen, så nå koser vi oss skikkelig her. Nå begynner den turen her å ta slutt. Så vi nyter de siste øyeblikkene så lenge vi kan. Så etter dette så blir det bare å pakke ihop oss og dra hjem igjen da. Så gleder vi oss til en ny tur selvfølgelig. Så vi tar det oss.
kommer det faen meg folket, vet du. Med hund. Morgen! Hva gjør man nå? Ok, det gikk fint. Det gikk fint. Det er ikke greit å være på tur, vet du. Faen meg, jeg skar den veien der, ja da. Stop recording. Stop recording. Stop capture. Record. Men hør på meg, ja. Stop. Teknologi. Så gikk jeg jo selvfølgelig tom for teip da, så da måtte vi finne på noe lurt nå. Men det sitter jo der som bare rakkeren. Så, da fant vi en bra løsning. Det er jo helt gull, faktisk. Sånn at jeg må drive og miste buksen, da. Men det går så bra, altså. Så da kan vi ta en kamerasynk. Synke lyden. Og så kan vi gjøre noe kult nå, ikke sant? Kan vi kjøre... Dette var det kul, vet du. Så hvis vår redigeringsmann følte med nå, så fikk vi testa det der. Fy faen, det der tar jeg på nytt, altså.